Reitan ikke fikk det utfallet de ønsket I forrige kamp. Tunge, tunge tap som svir. Og dette her altså matchen som neste kamp. Vi I gang på Lerkendal. Artig og angrepsvillig fotball. Kommer seg godt forbi da. Pereira. Rosenborg sin beste mot Brann. Ikke slått Rosenborg på Lerkendal I Eliteserien siden 2005. Så en del som skal revansjeres her. Men Rosenborg på ball. Kommet inn for Juklerød som soner karantene for to gule mot Lillestrøm. Ja, kan Rosenborg ta den overgangen her. Sender frem flere. Thorvaldsson inne sentralt. Der går Sota, og så kommer Magnus Riisnæs inn da, U19-landslagsspiller, som kommer inn til sitt fjerde innhopp denne sesongen. Adrian Pereira slår den helt strålende inn, og så kommer skuddet til side for mål. Det god dødball det fra Rosenborg. Bryter Stefan Strandberg fint. Bjørdal har et godt driv med ball opp på Seedy Jatta. Omkranses av fire Vålerenga-spillere, men får faktisk kaste der. Bra tatt ned av Seedy Jatta. Han har selvtillit I spillet sitt om dagen. Seedy Jatta, det her glitrende. Innlegget derimot ikke like høy kvalitet over, men det han gjør først bra. Fin involvering der av Riisnæs da. Dag eller Fagermo kunne satt inn langt mer rutinert til Fredrik Oldrup Jensen, men dytter inn på unggutten. Ja, liker det, og her kommer skuddet fra Ofkir. Får god kontakt med ballen, men får ikke satt den på mål da. Til Adrian Pereira. Eneste Rosenborg-spiller I dagens startelver som har gjort mål I årets Eliteserie. Carlo Holse, den andre, ute noen uker. Med Riisnæs. God ball til Håkans. Her da, Håkans skjærer inn I banen. Dette han god på. Dette et strålende Håkans. Ruller videre, og der da, Ofkir. Skuddet blokkeres. Det ikke over. Seedy Jatta. Fredrik Oldrup Jensen. Som kommer inn her. Da går Odin Thiago Holm opp og spiller da indre løper. Sammen med Riisnæs. Oldrup Jensen dyp på midtbanen, og Bjørdal høyre bekk. Ja, mange midtbåndespillere på banen nå for Dag Eilef Fagermo. Dette Odin Thiago Holm da, som dyttes opp I denne indre løperrollen. Oldrup Jensen som ankeret. Har jo masse erfaring selvfølgelig. Fredrik Oldrup Jensen fra disse kampene her har Seedy Jatta. Godt brudd av Riisnæs. Daniel Håkans får et langt touch. Fyller Vålerenga godt på. Bjørdal inn der, og der sitter han! Der kommer goalen! Mohamed Ofkir på skåringslista for Vålerenga! Han I gang! Og Vålerenga tar ledelsen på Lerkendal! Og det starter med denne feilpassningen da, inne på egen halvdel. Børke opp til Henriksen, blir snappet. Jatta gjør dette bra. Håkans, som alltid offensiv og bare går rett på. Der kommer også Bjørdal med et godt løp, et flott touch, og så innlegg og løpet til Ofkir. Der kommer Ofkir I 100, Børkeie på etterskudd, og en strålende scoring det av Vålerenga. Se det innlegget og se det løpet. Sånn vilje vil Fagermo ha når Vålerenga angriper. Og så det slurv opp til flere ganger inne på Rosenborgs egen halvdel. Vålerenga nærmest scoring før denne scoringen, og tar altså ledelsen 1-0 rett før pause. Ja, det viktig å få Vålerenga å få I gang Mohamed Ofkir. 12 goller, 9 målgivende for Sandefjord forrige sesong. Ja, der første omgang over. 1-0 til Vålerenga. Mikke Dorsin etterlyser mer mot fra spillerne. Hva har dere sagt til dem? Ja, selvfølgelig. Vi må ha større fart med ballen bakfra, så vi får flyttet på Vålerenga I større grad om det klart. Tusen hjertelig takk. Ja da. Dårlig, oppsummerer Kjetil Rekdal. To trusler og Sjøeng I mål der, som han må forholde seg til, I tillegg til at han står med sola I øya. Det blir Bjørlo, det godt slått, frispark, og den
går rett I nettet den. Det et praktfrispark. Og det som det skal gjøres. Og da vi like langt. Et vakkert frispark det av Bjørlo, men dette jo også meget svagt av Sjøeng I målet. Stefan Strandberg løper inn mot streken. Det forstyrrer nok Sjøeng, som bør komme seg lenger mot det. Det ikke noe bombe at den ballen kommer I det hjørnet. Går ikke helt opp I krysset. Skal ikke ta bort noe fra Bjørlos I treff, for det treffet. Slått over muren og ned I hjørnet. Nå vi like langt. 1-1. Dette Odin Thiago Holm. Driver fremover og blir sagget der av Bjørlo. Så får det gule kortet. Strandberg ved ballen her. Høyrearmen I været. Men det fint slått dem. Flyktes videre. Og her sier Jatta har en kjempespenst! Og stanger inn 2-1. Målet til mål. Vålerenga foran igjen. Og da Seedy Jatta I sin andre match på rad. Ja, plutselig det bare en trampoline inn I fem meter til Rosenborg. Så spørs det da om det offside. Det får vi snart svare på. Men se måten han bare knuser Børke I på den duellen. Han spretter til værs og får også til en kraftfull heading. En ting jo å vinne duellen, en ting jo å hoppe høyt. Men se også den kraften han får I headinga. Mohamed Ofkir begynte å smille på seg skikkelig selvtillit I Vålerenga-trøya. Petter Strand. God ball inn, og der! Magnus med Riisnæs I stanga! Kommer fra dypet, kommer fra indre løpeposisjonen. Et nytt typisk Dag Eilef Fagermo angrep. Petter Strand, venstrebekken fyker I angrep. Og se, fire gode løp kommer I boksen. En smart og god avslutning det. Han måtte et frispark til. Så det Kjellian Skjelbred. Stopper litt opp der. Ligger også Vålerenga. Så blir også det for forutsigbart. Det blir for få løp samtidig. Så det Väänänen som har spilt ganske godt I de siste matchene. Jayden Nelson, en som kan skape kaos, har X-faktor. Sadiku og Skjelbred har satt seg. Skal det nok et bytte til. Det Adrian Pereira som skal av. Da Reitan ned da, som en av tre stoppere. Børke I midten. Rogers går over på venstre sida. Cornic høyre wingback. Nels skal da prøve å bruke sine ferdigheter. Han jo en av disse spillerne som virkelig kan skape ubalanse hvis han blir satt opp I de riktige situasjonene. Så det solide tagsett som kommer inn. Fire bytter. Ja, gjør en god jobb der, Seedy Jatta, han kobler seg på I oppbyggende fase. Men her har vi Markus Henriksen opp til Jayden Nelson, så Fredrik Oldrup Jensen pliktoppfyllende. Det det Rosenborg og Rekdal nå håper på, at disse innbytterne skal gi dem litt ny energi. Har fortsatt ikke skapt en eneste målsjans utenom skåringa, som var på et flott frispark av Bjørlo. De sliter veldig mot etablert. Dette Strand gjør mye bra her nå. Rosenborg nødt til å spille med risiko, kommer til å stå igjen 2 mot 2, 3 mot 3 I den type situasjoner. Da det bare Sjøeng å bruke sin god høyre fot. Gjør det sparket mot Strandberg, flykter den videre Strandberg. Da det nye premisser I feltet, Seedy Jatta I bakken. Straffe. Og de får straffe. Og det samme kombinasjon da, Oldrup Jensen til Seedy Jatta. Og den ser ut til å være klinkende klar. Han så rask, han så sterk, han så teknisk. Og der ser vi at det null tvil. Høyrefoten til Jatta blir sagneva av Adrian Hansen. Skåret mot Lillestrøm sist. Nå får han muligheten fra 11 meter mot Adrian Hansen. Henrik Bjørdal. Og den ballen, den setter seg iskaldt midt I mål. Sender Hansen til høyre. Ball midt I. Og det 3-1 på Lerkendal. Dette har ikke vært hverdagskost for Vålerenga på mange, mange år. Henrik Bjørdal bare venter ut Adrian Hansen. Lar Adrian Hansen kaste seg til venstre. Setter bare ballen midt I mål. Iskaldt av en god Bjørdal. Og Jatta får en forskjell han har gjort I denne kampen. Vanvittig imponerende av den unge Vålerenga-spissen. Som så sterk, som så på hugget. Som har så bra nærteknikk. Det altså han som skaper det hjørnesparket på denne lange ballen fra Sjøeng. Egentlig en
Ganske enkel ball for Rosenborg å forsvare seg mot, men de har ikke... Oscar Aga hentet fra Elfsborg. Vært nære på flere ganger, og han har kommet inn denne sesongen, men I likhet med resten av laget så har det vært noe uforløst der. Det klart, får Rosenborg skåringen sin nå, så det kaos igjen da. Blir det full kok. Strandberg faller Petter Strand flott inn. Havner hos Seedy Jatta. Stopper Børkeie. Litt hit og litt dit Rosenborg sitt frispark. Slår disse dødballene godt, Nelson. Strandberg. Og det godt gjort fortsatt med den Markus Henriksen. Det blir hjørnespark for Rosenborg som legger et trykk på Vålerenga nå. Og så det Seedy Jatta som stikker av, I hvert fall foreløpig med overskriftene. Holdt Torgeir Børven ute av laget, og det fortsetter han nok med etter I dag. Men her får han avlastning. Ja, banens beste spiller. Ingen tvil om det har vært umulig å... Rosenborg sitt frispark. Bruker tid her nå. Ofkir tar det gule kortet. Etterlyste jo noe kynisme fra Sjøeng I sluttminuttene mot Lillestrøm etter den matchen. Og her viser han smartness Sjøeng. Kaster den ut. Et resultat som svir skikkelig for Rosenborg. Her ved Ofkir. Kiel Olsen starter her oppe, vil ha ball. Ender med Petter Strand. Da finner Kiel Olsen seg en ny plass. Og der det over på Lerken da. Kjetil Rekdal